Den er jo enorm, den der. Den er for syk sær, faktisk. Han sklir og sklir og sklir og sklir. Åh, det er jo helt perfekt, da. Nice! Det er jo helt perfekt, da. Gratulerer. Åh, ok da. Ah, det er en måned, det er ikke noe tvil om det. Jeg regner med at du tar lydklipp på etterpå, så driter jo om jeg snakker litt. Ja. Er det godt? Så du det? Ja, jeg gjorde det. Okay.